norske krona blir stadig svakere. Hittil i år har den norske krona mistet 12% av verdien, målt mot valutaer som euro og dollar. 1 euro koster nå 12 kroner. Det betyr at alt vi kjøper fra utlandet blir dyrere, og den lave kursen betyr også at det blir mindre attraktivt for utlendinger å komme hit til landet for å ta seg arbeid. For 10 år siden fikk utenlandske arbeidstakere mye igjen for pengene. Da var en lønn på 600 000 norske kroner, tilsvarende 75 000 euro. Nå er verdien av 600 000 kroner bare 50 000 euro. Turistene strømmer til Norge i år. Lav kronekurs gir mange opplevelser for pengene. Men å skaffe nok ansatte til å ta imot de tilreisende er ikke lenger så enkelt. Bemanningsbyrået prøver å skaffe ansatte til de fleste bransjer, men Norge er ikke lenger et attraktivt land å jobbe i. Fra vårt rekrutteringssenter i Krakow så henter vi normalt 1000 mennesker til Norge hvert år. I år kommer vi til å hente under 300. Og det som er veldig interessant, er at det senteret sender for første gang flere personer vestover og sørover i Europa enn nordover. En norsk lønning var 50% mer verd målt i euro for 10 år siden enn den er i dag. Høy lønnsvekst i Østeuropa, strengere regler for bemanningsbransjen og en svak krone er en uheldig cocktail for arbeidsmarkedet. Valutaeksperten tror på en liten bedring for kronekursen, men vi må forholde oss til en ny virkelighet. Når dette inflasjonspresset vi har levd med avtar og utsiktene for verdensøkonomien bedre, så legger vi til grunn at kronekursen vil styrke seg nå. Men samtidig så tror vi ikke vi kommer til å se 8 mot euro, og vi må trolig bli vant med at 10-11 er den nye normalen mot euro, men ikke 12 hvor vi står i dag. Hvor enkelt er det å lokke folk med bare litt høyere lønn? Du må jo flytte de kostnadene over på oss forbrukere eller på øvrige mottakere av dine produkter. Og det kommer jo bare til å øke prisen igjen. Og dermed så er vi inne i en litt vond sirkel på dette.